Viola, ja? Nå er vi jo på din arbeidsplass. Ja, da er vi i Zoom-studio faktisk. Men vi er jo interessert i å møte folk på deres arbeidsplasser. Ja, det er mye koseligere å se hva andre, for jeg har et veldig kjedelig liv, og det tror jeg du også har. Så absolutt. Ja. Det er godt vi er ærlig. Viola Jackson Show. Vi skal møte folk på deres arbeidsplasser og ta del i deres liv. Ja. Så er du en skikkelig fjortis med langt blondt extension-hår og masse pupper og smink og lipgloss, så vi vil gjerne være med deg en dag, altså. Ja. Liker du harryturer til Sverige, sigaretter, pornoblad og øl? Da er vi i hvert fall med. Ja. Ja. Er du en forferdelig person som liker forferdelige fetisjer, som for eksempel å tenne på trær og busker, da er Viola og Magnus med, altså. Ja. Det er ikke noe tvil. Jeg har bestandig lyst til å møte noen. Når du tar TV-en, så hører du bestandig, det er en luks. Det er en som sier det. Luks. Ja. Ja. Det har jeg også veldig lyst til å være med. Å bare styre en T-bane en dag. Ja. Det hadde vært jævlig gøy. Å Gud, det hadde vært gøy. Ja. Trikkekontrollør, kanskje? Ja, eller kanskje en person som kjører lastebil. Og være med å drikke cola og pølse hele natta. Det, jeg tror ikke det er så slitsomt, så det har jeg lyst til å være på. Mytene er jo mange om arbeidsplasser. Veldig. Og nå skal vi være med å avkrefte eller bekrefte noen myter om noen arbeidsplasser i Norge. Veldig riktig. Og har du en spesiell, har du bare et spesielt liv, egentlig? Ja, eller hverdag. Sånn, eller hverdag. Ikke sånn veldig A4, men at du gjør noe spesielt, så vil vi gjerne ta kontakt, da. Mm. Og da, på en måte, det utgjør Viola og Jackson Show. Det blir det vi skal gjøre. Vi skal følge opp noen av dere som har et sykt liv, og prøve å være så lik dere som mulig. Ja. Så det tror jeg blir morsomt, altså. Og da, hvis du kjenner deg igjen i det vi sier, så er det adressa her. Eller her. Ja. Så tar du kontakt med oss, og skriv litt om deg selv, alderen din, hvor du bor. Så skal vi se om kanskje det er du som får lov til å være med oss en hel dag, eller det er vi som er heldige, da, som får lov til å være med en hel dag med deg. Ja. Det kan jeg egentlig si. Ja, helt enig. Og da ses vi jo. Da ses vi, så da er det ikke nøl om å ta kontakt. Nei. Hvis du er en gæren person som har en gæren personlighet, altså. Yes. Så da ses vi. Vi ses. Ha det!